Missing someone, but with all your arms. Hey, Shanna. Okay, jeg tenkte å begynne med noe ukevlogg-opplegg. Og, eller ukesvlogg heter det kanskje. Jeg vet ikke helt hvordan det kommer til å gå. Sorry om ambusen, jeg kom nettopp hjem fra treningen. Klokka er 6:30 på kvelden. Dagen har vært en skikkelig daff dag. Og jeg har i hvert fall tenkt å begynne med ukesvlogg. Så om det er noe dere vil ha eller ikke vil ha, jeg bryr meg ikke. Hvis det er sånne dager jeg vil samle i bare én vlogg, så tror jeg kanskje jeg gjør det og lager en egen video til det. For eksempel nå som jeg skal til frisøren på fredag, så tror jeg jeg har det i én vlogg. Ja, dere skjønner greia da. Så det her starter jo litt sent siden det er onsdag i dag. Men jeg bare har egentlig hatt lyst til å gjøre det her dritlenge, men så tenker jeg sånn, jeg gjør intet skit. Skal begynne å prøve da. Fordi nå har alle venner mine så å si flyttet vekk fra Tønsberg. Julie drar til Spania om noen dager. Camilla, nei da, hun bestemte seg for å begynne på BI i Oslo. Da er det meg og Kaja igjen og Emma. Det er det. Det betyr at jeg kommer til å sitte sinnssykt mye alene og jobbe. Dere får være med på den jævlige... Neida, dere får være med på det. Jeg har fått, eller jeg fikk et armband fra 4Ocean, som jeg bestilte for dritlenge siden. Og det her hadde jo vært fint å åpne sammen. 4Ocean-armbåndet betyr liksom for sjøen, ikke sant? Greia med det her er at det er resirkulert plast som er funnet i vannet, mener jeg, er greia som armbåndet er laget av. Så å bruke dette armbåndet i hvert fall da, betyr at jeg viser support til 4Ocean og for plastforsøpling i vannet. Så det jeg kjøpte, det er dette sykt fint armbånd egentlig, som er laget av plast fra havet. Ikke bare er det fint og flott, men det støtter altså en god sak som jeg ville delta på. Du kan bestille armbånd i forskjellige farger som representerer forskjellige ting. Så nå skal jeg egentlig bare dusje, og så vet jeg ikke hva jeg skal finne på i dag altså. Kanskje jeg skal ete en liten suppe som jeg har laget, men den er jo en uke gammel. Ja, det går sikkert bra. Mer hold kjeften! Nå er det torsdag, klokka er snart 1, og jeg sto opp klokka 9 cirka, men jeg har bare vært på butikken, kjøpt mat, eller frokost da, fordi at jeg hadde ikke mer brød igjen. Så har jeg sittet opp. Kollad på X om det blir Sverige. Egentlig så venter jeg på at energien skal komme sånn at jeg kan filme en video. For jeg skal filme en video som er... Oh shit, jeg prompa noe jævlig. Jeg skal filme en video som er at jeg googler meg selv, for det har jeg aldri gjort. Eller jeg har jo googlet meg selv før, men jeg har aldri filmet det. Og jeg har ikke googlet meg selv på drit lenger, så da kan vi liksom gå gjennom alt. Og det blir kjempegøy, og jeg har egentlig planlet å gjøre den videoen der siden 2000 and ever, men det har jo aldri skjedd. Så siden dette er en ukesvlogg, så tenker jeg at da filmer jeg bare når ting skjer. Og det blir jo på en måte fra i går da, onsdag til søndag. Og så neste uke så begynner jeg å filme fra mandagen igjen. Så jeg vet ikke om jeg kommer til å greie dette prosjektet. Det blir nok ikke alltid vlogger fra hver dag, eller alltid en ukesvlogg i uka, eller hva jeg skal si, men jeg skal prøve så godt jeg kan, for jeg føler at det er en veldig ærlig og fin måte å vise hvordan mitt liv er på, da, ta med dere ja, hvordan, hva jeg gjør i hverdagen, hvordan jeg har det, hvordan dagene mine er, bare vise en ekte, ekte side av moi, så hvis du hater meg, så bye bye bitch, jeg må seriøst på do hver gang jeg drar opp kamera, jeg skjønner ikke hva det er hver gang jeg drar opp kamera og begynner å prate, så må jeg drite, rart hva men i dag så er det dritdårlig vær også, så jeg må liksom jeg kan ikke filme når det pøseregner på vinduet mitt, fordi da bråker det noe inn i granskene. Så jeg tenker at jeg filmer sånn rundt 2-3-tiden da, når jeg liksom har fått i meg litt energi, fordi som dere kanskje ikke vet, så har jeg mest energi på kvelden egentlig. På morgenen og på dagen så er jeg helt sånn... Vente på at kroppen skal funke. Propp i seg Red Bull. Jeg kjøpte en 4-pakk med Red Bull i sted, for jeg tenkte at fy faen, når jeg må filme så må jeg Red Bull, hvis ikke så fungerer jeg ikke med huvudet. Men fy søren og spennende prosjekter som skjer det året her. Jeg jobber med noe som jeg ikke kan fortelle enda, men jeg har akkurat, eller jeg skrev kontrakt på det for en måned eller to siden, og jeg var i møte med dem, eller møte med dette jeg skal drive med da, forrige uke, og fikk liksom litt innsikt på det. Dette her er et stort, stort, stort prosjekt som kommer til å ta kjempelang tid før dere får vite hva det er. Men samtidig så har jeg veldig lyst til at dere på en måte skal være med, hjelpe meg med dette prosjektet, så hvis det er mulig, så kommer jeg tilbake til dere om det. Men kjeften! Jeg kan bare si det at jeg gleder meg sinnssykt, og jeg har aldri gjort noe så stort i hele mitt liv, og dette kommer til å virkelig være noe jeg kommer til å være stolt av, og noe dere forhåpentligvis håper at dere kommer til å like, og at dere kommer til å elske, og... Jeg er så gira, jeg kan ikke vente med å sette i gang og jobbe med det her. Ja, så nå tenker jeg bare å få i gang systemet litt, gå på do, så begynner jeg å filme! Hvor går det? Jens barn er
Nå tenkte jeg egentlig å bare ta inn en liten haul inn i den vloggen her, siden det er jo så flott med ukesvlogg at man kan blande inn med ting. Ja, samme der. Så det her er da i samarbeid med Junkyard, no shocker. Som dere vet så har jeg samarbeidet med Junkyard i 3, om ikke 4 år, og jeg har vært trofast i det hele tiden. Så jeg har en rabattkode til dere. Hvis dere ikke bryr dere om hva jeg har å vise, men bare vil kjøpe billigere, så er koden AmalieO15, med store bokstaver, right here, you know. Det gir 15% rabatt på kjøp over 500. Altså, jeg må lese, for jeg husker ikke alt det her i huet. 15% rabatt ved kjøp over 500 kroner, og det gjelder ikke salgsprodukter, deal eller kampanjer. Og den varer til 20. september. Hey, det var en lenge, altså. Først nå så kan vi ta en liten sånn, fordi at jeg forrige samarbeid gikk litt sånn for en måned, så det ble litt sånn krøll. Så da viser jeg egentlig alle produktene jeg har på meg nå i en sånn try-on med musikk. Fordi jeg har en gang de klippene, men de andre ble borte, og jeg var på ferie, og det var mye greier som skjedde. Og selvfølgelig en ambience som putter inn skrek. Denne måneden. Så jeg tror vi kan ta litt ting først, fordi, I don't know. Jeg bestilte noen hudpleieprodukter. Så først er en The Chok Chok Green Tea Watery Skin. Så dette er vel en slags toner av noe slag, som har green tea i seg. Og så tok jeg med meg et serum, som er fra Original Skin Energy. Og dette er Riptide 500. Sånn ser den ut. Og den har en sånn dråpefunksjon. Og så har jeg en til sånn toner da, som jeg ikke har prøvd. Så den ser bare sånn her ut. Det er en toner, den her også. Toner er toner, jeg vet ikke. Jeg har ikke noe peiling på sånt her. Og så har jeg bestilt noe som, altså fy søren, det her elsker jeg. Jeg har bestilt et sånt polaroid-kamera, hvis det er det det heter. Som, altså det ser jo ut som Instagram. Altså, halloi. Den er jo sinnssykt gammeldags, og så ser det ut som Instagram-logoen. Altså, hvor snyggt er internen her? Så den skriver ut gigantiske bilder. Jeg har tatt to bilder med den, og de ble sinnssykt bra, og jeg er bare sånn, halloi, hvorfor har ikke jeg visst om denne her før? Første tingen jeg har, som jeg har brukt da, er den her boardfløyelbuksa fra Sweet Skateboard. Den er utrolig stor da, jeg har bestilt den i small, og den er for stor for å si det sånn, så det ser litt ut som at jeg har en gigantisk penis under buksa. Det er vel fint. Jeg bruker bare belte, det her er fra Dickies, og er også fra tidligere Junkyard samarbeidet. Og så har jeg en bukse her, som er fra Junkyard sitt eget merke. Og den her, den er fin. Det er en sånn, den er i hvert fall hvit og, eller beige, med sånn der sønnen på utsida, hvis dere skjønner hva jeg mener. Og så har den fresh bak her. Den her har jeg small. Den er også bittelitt stor, men hva fikser ikke? Jeg må hente jakka som hører til. Så, det her er jakka som hører til. Den ser egentlig bare helt like ut, bare at det er en cropped jakke. Den her har jeg brukt veldig mye de siste dagene, og jeg elsker den. Ikke for tjukk, ikke for tynn, litt snygg, altså hva da? Når jeg var ute på lørdag, så brukte jeg jo buksa og jakka med den her genseren. Å fy, den her genseren elsker jeg. Men den er fra Adidas. Og den ser sånn her ut. Og så har den en liten turtleneck som er full av foundation. Altså, ikke start. Og det som er gøy er at den har refleks her. Så det er i hvert fall en hvit, veldig fin genser som sitter stramt. Og nei, jeg elsker den, jeg elsker den, jeg elsker den. Og så bestilte jeg meg også en kjole som jeg også elsker. Og den her er fra Motel. Det er en sånn her linne, holdt jeg på å si. En sånn singlet kjole som er veldig lang. Den her bruker jeg da med en svart genser eller t-skjorte eller et eller annet under. Og så rumpetasker rundt livet som gjør det så snyggt. Og så bestilte jeg meg en t-skjorte som er fra WM. Men den ser i hvert fall sånn ut foran. Helt vanlig svart med en logo. Men bak så har du noe chips-opplegg. Og den synes jeg bare var dritkul. Dere vet jo at jeg elsker alt som har med sånn skateboard-opplegg. Har jeg på den her hettegenseren fra Nike. Det har jeg altså bodd i de siste dagene. Og sammen med den så har jeg den her.
joggebuksa, og så fra Nike. Så det første jeg har her er en sånn college-genser fra Junkyard. Så ser sånn her ut. Jeg hadde vel noe lignende før, bare crop. Eller. Så den har liksom alle disse retrofargene som dere vet jeg elsker. Vintage retroaktig ut. Så honey, så har jeg bestilt en sånn her sweatshirt-aktig ting. Litt sånn gammeldagsaktig fra Sweet Skateboard. Så ser sånn her ut, med krage. Altså, hvor deilig ser ikke den her ut? Knappene her, og liksom hvor digg og retro og vintage ser ikke den her ut? Jo! Altså, jeg bestilte en av de her mesh, er sinnssykt populære, eller har vært populære, eller jeg følger ikke med. Men med sånne engler, sånne glansbilde-engler på. Var dere en av de som samlet på glansbilder når dere var små? Lik denne videoen, gjør det, for jeg gjorde det, og jeg har ikke kastet det enda. Som har liksom blonder oppi her, altså sykt søt, og jeg kan se for meg at denne her passer. Altså, jeg er mer sånn her at, det her går jeg med på fest, men jeg må bli flinkere til å bruke disse her. Og så tror du ikke jeg bestilte den til, da. Så denne her er også fra Motel, eller hva enn du sier. Og det her er en body, da, med samme greia. Bare at her er det enhjørninger, ser det ut som. Altså, så jævlig søt. Hva er det her for noe, liksom? Så den ser sånn her ut. Dritsøt. Tror jeg det er siste tingen, og det er en shirt, det her også, fra Carhartt, som ser sånn her ut, bare helt lilla, fin, mys, altså. Jeg elsker jo lilla og blått, som dere kanskje ser. Den her var bare sykt myk og fin, og ja, det var egentlig det jeg bestilte fra Junkyard denne gangen. Og så, hvis dere likte noe av det dere ser, eller hvis dere bare vil innom og kikke eller kjøpe noe, så bruk rabattkoden min, og så har jeg linket alle produktene under. Så hvis dere vil ha noe, så ligger det linket under. Da går jeg videre med dagen. Så, nå er det på tide med middag, og det jeg tenkte å lage i dag er kjøttboller og potetmos i brun saus. Jeg har veldig lyst til å gjøre en uke, sånn som Hanna Martin gjorde, hvor jeg er en veganer i en uke, fordi hun inspirerte meg veldig til å gjøre det. Jeg har lenge tenkt på å prøve det, men da har jeg ikke tenkt en hel uke, da har jeg tenkt sånn, en dag eller annet, tenkte jeg. Jeg kjøpte kjøttboller som går ut i morgen, så kjøpte jeg brun saus og potetmos, så det blir ikke så veldig avansert i dag. Jeg vil bare skal begynne å lage middagen. Sånn, da har jeg gjort meg klar til trening. Så jeg måtte ta på meg mitt eget merch. By the way, kjøp merch. Jeg har lansert 4 forskjellige merch-klær. Det er i hvert fall den her jeg har på meg nå. For å trene, for jeg hadde ikke noe annet. Alle treningst-skjortene mine er møkte, så sånn er det. Jeg skal på klokka 8 trening i dag. Dø, men I don't give a fuck, because I have to work out, you know? Ja, det går bra med en gang vi kommer i gang, så. What the fuck? Okay. Let's go! Jeg greide å glemme den her, fordi jeg har begynt å bruke sånne, hva heter det, knebeskyttere, eller kompresjonsknesokker. I don't have a fucking clue. Men jeg har begynt å bruke det fordi at we don't know. Mine knær knekker som et helvete. Derfor kjøpte jeg de for å liksom bevare mine knær. Ja, men altså, hallo. Men da tenker jeg at vi egentlig bare snakkes når jeg er ferdig tegnet. Focus on me. Da har jeg vært og trent, og det var egentlig en helt nydelig økt, fordi i går så var jo økta mi helt forbanna jævlig. Det var noe av det jævligste jeg var med på, og så selvfølgelig ble jeg teamet opp med en av de sprekeste i hele Tønsberg, så det var jo gøy. Så egentlig så var det en veldig fin økt. Jeg trengte ikke å kle av meg engang, det ble ikke så varmt, så det var digg. Vi fokuserte mer på kjernemuskulaturen og kjerne, ja. Så, nå tenkte jeg ta meg velfortjent sol, fordi because the summer's gone and I need some color in my face. Jeg vet at dette ikke er lurt å høre. Jeg vet du kan få utkreft av det, og jeg er dum, så ikke gjør som meg. Jeg promoterer ikke sol, jeg bare sier at jeg gjør det. Til og med komplimentet på merchen min i dag av The Trainer, so go buy merch! I dag er det lørdag, og vi skal på Klasse Olsson en tur, fordi jeg skal kjøpe meg hårfønner, og så skal vi kjøpe noe annet stasj. I dag er det en rolig lørdag, for å være helt ærlig. Hei, Tomfais, nå fikk jeg vite. Hva har vi kjøpt i byen? Skulle egentlig dit for å kjøpe 2 ting, men det blir jo ikke bare 2 ting, vet du. Så det jeg egentlig skulle kjøpe var en hårfønner, fordi den jeg har sånn reiseversjon, sikkert fra Europris eller et eller annet. Kjøpte den her på Klasse Olsson. Vi har testet den, men den er skikkelig bra. En vin, vinkveld i kveld. Dette er den beste vinen. For dere som ikke egentlig liker vin. Og så en strikkagenser, fordi når høsten kommer så må jeg alltid ha ny. Og de andre jeg har blir som regel ikke like myke. Da er det greit å bare kjøre på menyen. Den er litt sånn cropped fra H&M. Kostet 250 kroner. Kjøpte jeg meg et nytt backshell. Fordi
Jeg har hatt det her dekselet her i sikkert et år eller noe. Det er det eneste dekselet jeg har til denne telefonen. Som ikke er Granka deksel med full coverage all the way. Det denne fra Idol of Sweden. Plus en sånn her ting til å... En sånn popsocket-ring ting. Det mest uventet av alt. Pregetest! Pregetest! Ja. Fordi, ja, jeg tenker sånn at det egentlig bare er lurt å teste seg innimellom om man faktisk, altså plutselig så står jeg der 8 måneder på vei, og så har den vokst bak livmora, så sitter jeg der da, har ikke noen mulighet til å ta den bort. Så enten så kommer jeg til å ta den etterpå, eller så tar jeg den i morgen. Jeg tror ikke jeg er det, jeg bare er så nervøs at jeg, eller jeg overtenker det så mye at jeg bare må sjekke det. Men det er ikke noe galt å sjekke om du er gravid eller ikke, det er jo et normalt sørsmål, ikke hvorfor jeg ser så svært. Jeg tenker vi bare prøver det på kamera, ja. Det går til helvete, så går det til helvete. Tenk så sykt om hvis du filmer nå. Fordi det er Gud som sier til at du er gravid. Nå skal jeg holde nede hele veien, eller til? For sist gang jeg brukte å tisse over hele dritt. Nei! Ja, da tisser jeg et glass, og så kommer jeg tilbake litt til dere. Nå har jeg tisset i glasset her. Oppi 10 sekunder. Hele veien, liksom? Ja. Og så blir det 1, 2, fint tiss da. 10. Yes, så kommer jeg tilbake her om... 5 minutter, så sjekker vi om jeg er gravid eller ikke. Yay! Nå har tiden kommet. Skal vi sjekke? Åh, så nydelig syn. Åh, negativ! Yes, da er jeg ikke gravid! Yay! Åh, den skal jeg spare på. Ha det da, kjøpå. Ha det, ha det. Yes, det kunne ikke vært noe bedre dag det her. Jeg har gått og lurt på det her dritlenger, skjønner du. Men hva hvis det har gått noe galt med p-pillene mine, og hva hvis. Men jeg vet, jeg tar p-pillene mine som jeg skal, så det burde ikke være noe problem. Men det er så vakkert å se på. Yay! Så, siden dagen er så bra, så det som er planen for i dag da, det er det at nå er klokka 12. Jeg har da tenkt til å redigere snart. Jeg har snart tenkt til å redigere på den videoen hvor jeg fiksa håret mitt, så hvis ikke du har sett det, så har jeg fått langt hår. Jeg er litt sånn rustet ut nå, fordi at litt krøller igjen fra i går, og... Så jeg filmet hele prosessen i går, og da skal jeg lage en egen video om det. Det var derfor jeg ikke vlogget i går. Går. Så senere i kveld, så kommer det noen veninner hit. Vi skal ha en liten vinkveld. Så, yes! Jeg er så glad jeg ikke er gravid, jeg bare sitter og tenker på det. Nå har jeg sittet og redigert litt i 2-3 timer, og jeg har blitt ferdig med frisørvloggen. Men imens så tenkte jeg å rydde litt, siden jeg skal jo ha fin kveld i kveld. Men jeg tenkte bare å gå over overflaten og sånt, og rydde litt vekk ting som bare ikke trenger å ligge fremme, og så bare chup, do my thing, so follow me. Ok, nok dans. Det jeg har gjort da, mens kameraet ladet, er at jeg har rydda mitt soverum. Det ser jo ikke så veldig ryddig ut her. Men jeg har i hvert fall rydda hele denne lådaen og sortert. Det er veldig stappet, men ja. Og så har jeg sortert her, og til og med så godt jeg kan inni her. Se om det ser helt for jævlig ut. Så jeg vasket her, det gjør dere sett. Rydda litt her. Ja. Da tenkte jeg egentlig bare å vise dere litt sånn hvordan jeg gjør. Shut the fuck up, I'm working.
Så tenkte jeg egentlig bare vise dere sånn lett hva jeg gjør når jeg skal sminke meg sånn minimalt, ifølge meg. Så det jeg egentlig gjør som annerledes, at jeg bare bruker concealer, ikke foundation. Jeg starter egentlig med den her, primeren her fra NYX. Jeg elsker den her, så den bare gjør sånn at jeg får litt glød i huden. Og så er den litt sånn sticky. Så bruker jeg Tarte & Shape Tape concealer i fargen medium. Under øynene, på haka, litt på nesa og litt. Greia er det at da blir jeg ikke så lysnet opp under øynene, så da tar jeg naked concealer. Eller jeg pleier ikke å gjøre det, jeg gjør det nå. Fair. Ute litt grann. Da så går jeg over til mitt Laura Mercier Setting Powder. Og det bruker jeg bare til å sette i hovedsak under øynene mine. Jeg gjør nesten ikke noe sminke lenger på YouTube. Og det er mye på grunn av at, jeg vet ikke, eller jeg finner liksom sminketutorials og sånn uinteressant nå, når jeg har blitt eldre. Men jeg elsker fortsatt sminke. Jeg sminker meg jo ikke så ofte lenger, men jeg sminker meg, og da elsker jeg, hvertfall når jeg skal ut og sånt, og bare kjøre på. Da tar jeg litt Chocolate Soleil fra Chanel. Og så bare tar jeg det litt i kinnet. Working. Da går jeg inn med mitt pudder fra NYX, som er en sånn... Det er et foundation-pudder. Det er bare dotter jeg i, der hvor jeg ikke har baking. Og så gjør jeg egentlig bare øynbrynene mine, og da Brownies fra Anastasia i fargen Soft Brown. Og så går jeg inn med en Clear Brow Gel fra Anastasia. Bare børster hårene, og så liker jeg å få de til å se litt sånn... litt fluffy ut, så da pusher jeg de litt oppover. Så børste jeg av bakinga. Så har jeg begynt å elske Bahama Mama bronzeren igjen, nå som jeg har vært litt mer brun på sommeren. Og så på øret. Ikke noe gøy. Litt her. Next up is blush, og da er den her fra Melani. Da tar jeg et kinne. Den er ikke så pigmentert som jeg egentlig liker, for den er ganske lys. Da sprayer jeg ansiktet med Mario Badescu, etterhånd. For jeg liker å gjøre det før jeg tar på highlighter, for da er det litt sånn vått. And look at that shit pop, like. And that's basically it. Hvis jeg vil ha litt mer sånn definisjon, så tar jeg bare en bronzer og legger i globalt. Da er du egentlig klar, altså. And that's my life everyday. Makeup without all this craziness. Naturlig, ikke for mye, men ikke for lite. Hei, honey! Nå er det morgen. Nå er det morgen. Morgen. Yes, i går så hadde vi jo vinkveld. Selvfølgelig, når det er litt alkohol innblandet, så glemmer jeg å filme. Because I don't want to, like, promote alcohol and stuff. Selv om det er noe så å si nesten alle drikker, som får lov til å drikke. Ikke gjør som meg og start tidlig. I dag er det egentlig en ganske bra dag, eller en vanlig, det er en bra søndag for meg da, om jeg kan si det sånn. Fordi på søndager så pleier jeg enten å være i skikkelig dritthumør og bare hate alt, eller så er jeg fyllesyk og hater alt. I går så drakk jeg kun én vin. Oi, det hørtes veldig alkoholisk å si. Kun én vin. Én vin er ganske mye, egentlig, for en som ikke tåler så mye som meg. Jeg skal bare vise, altså jeg kjøpte litt, eller vi alle kjøpte litt snop i går, litt smågodt, og jeg er ekstremt kresen på godteri. Altså, dere har ikke aning. Jeg spiser nesten ingenting av smågodt og godteri og sånt. Det er bare noe jeg liker. Og det her er favorittgodteri mitt. Ja, i går så fant jeg det her snop... Nei, i går og... I fjor så fant jeg det godteri her, og jeg husker at Therese Lindgren hadde snakket litt om det, men det er disse. Jeg vet ikke hva det heter, det er et eller annet med diamant i hvert fall. Og det som er så bra med de her, er det at de er 100% veganske. Men fyttegrisen, det her, kunne levd på det. Det er så godt. Så det egentlig skal nå jeg redigere videre på den her, og så se litt på YouTubes. Jeg lastet jo frisørvideoen min i dag, så jeg skal... Ups, en eskeskos. Jeg lastet opp frisørvideoen min i dag, så jeg svarer på spørsmål. Det kom... Unnskyld. Svare på kommentarer. Jeg tenkte bare å teste om en ting. Fordi jeg vet ikke helt om dere ser det her nå. Men jeg kjenner her. Jeg har fått en del fuktighetsnupper, og det må jeg gjøre noe med. Jeg har jo prøvd å teste, eller jeg har anbefalt dere den tingen her nå dritlenge på Instagram. Og det er fra Body Shop Vitamin C Peeling. Og det den her gjør egentlig, er det at det er en gel som du tar i ansiktet, og så bare piler av huden, den døde huden. Se nå. Nå har jeg litt våt hud. Tar jeg en dash av den her, og begynner å mosere rundt i ansiktet. Allerede nå ser dere det, så sykt ekkelt. All død huden bare piler av. Så det er jo helt sykt. Fan, det er helt sykt. Nå har jeg vasket den av. Å fy, huden blir så myk. Det er jo etter det at jeg bruker den her. Serumet fra L'Oreal. Det er jo et fuktig serum. Og som dere ser, så når jeg bruker den her, så mister man litt brunfarge, men det er nesten ingenting så. Når den er trekt inn, så bruker jeg favoritt
hudkremen min som fra Pond's. Den kjøpte jeg i USA, og jeg har brukt den sykt mye, og den... Så smører jeg den inn i huden. Den fuktighetskremen her seriøst den beste jeg har vært borte. Sånn, det egentlig det jeg gjør. Når jeg skal få huden til å føle seg ekstra, ekstra fresh, så jeg anbefaler å bruke den peelingen der 1-2 ganger i uka. Og så lover jeg dere, huden blir så myk. Since I'm on, this is all you're on. This is all.